Hallo, hallo, YouTube. Velkommen tilbake til en ny episode av Ludvig spiller på Fjordcraft. Og her sprengte det faktisk akkurat en creeper. Jeg skrudd av chat, men tydeligvis så ser jeg VT-jern sin chat ennå. Jeg aner ikke hvorfor, men han kan tydeligvis kommunisere med meg. Jeg har fått smelta litt glass nå, som du kan se. Jeg kan se robot sin chat, og jeg skjønner ikke det. Jeg kan se de to sin chat, men alle andre har blitt borte. Så ja, jeg skjønner ikke det. Det er sånn halvveis fiksa. Men de to er tydeligvis der fortsatt. Jeg har skudd av chatten bare fordi at det kan kanskje virke litt forstyrrende for noen av dere, og det er veldig forstyrrende for meg også. Jeg leser vel liksom mer i chatten der enn det jeg gjør ellers. Men hva har skjedd her? Er ikke Creeper... Er ikke Creeper helt aktuert lenger? What? Jeg skjønner ingenting. Ingen som har griefet meg, vel? Nei, som du kan se her, det er ingen som har griefet meg heller. Det står ikke engang at jeg har bygd noe av dette her. Ok. Da må det være noe fucka med logblokken. Ja. Jeg trenger ikke å ta oss av det nå, men... Hadde kanskje vært greit å sagt ifra til Simmer, som er admin her. Jeg skal gjøre det etter denne episoden, selvfølgelig. Men ja, nå har jo alt sammen blitt fucka her. Men vi skulle ha en sånn der, og så skulle vi ha glass der selvfølgelig. En, to, tre her. Så skulle vi ha en sånn der, ja. Ja, det er alt sammen sånn som det var før. Basically. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med skisterommet her, men jeg tenker at jeg tar noe sånn... hva skal jeg gjøre? Jeg kan jo for eksempel gjøre sånn at jeg graver meg ned først, kanskje. Ja, vi gjør det. Vi tar vekk den der. Også skal det neste være. Kanskje vi bare fyller ut med sandstone over her. Kan det funke? Tror du faktisk det? Det vil se ganske smart ut, tror jeg. Tror det er lurt. Har så mye sandstone, så det... Det huset får bli så fucka som det blir, men... ja. Sånn er det i hvert fall. Jeg har bygd det. Du kan ikke forvente alt av meg. Så ser det veldig fucka ut. Nei, det så faktisk ikke så veldig fucka ut som jeg trodde det skulle gjøre. Det var jo helt greit dette her. Og så kan vi ta et nytt lag med... Sånn der, hva heter den der igjen da? Stonebricks på toppen der. Ja! Så det er basically det mønstret her jeg skal bygge hele veien opp. Jeg tror vi sier det sånn, ja. Nå må jeg nesten ha litt mat. Sånn, nam. Da tar vi og... Skal bytte ut gulvet, kanskje, med noe smartere. Noe bedre enn dirt. Dirt er så vondt å gå på noen ganger. Det er så kjedelig. Trukke på den der leire til dritten, og blir sånn... Oi. Røk hele dritten, da. Ja, vi får rett og slett være litt gærne og ha et crafting table her. Og så tar vi og er så gærne at vi lager oss en steinspade. Jeg orker ikke å grave med henne, altså. Det tar så lang tid. Det tar alt for lang tid. Så spade, det er kjekt å ha. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ser teksta til den VT-hjem, selv om når jeg liksom har skrudd av chat på Minecraft settings. Det skal egentlig ikke være meningen å se det. Jeg satt på sånn kommandoen i, da ser jeg hvem som niver og sånn, det er en helt normal, men jeg skal ikke se han skrive. Det er noe bug, tror jeg. Noe mer enn det vet ikke jeg, men vil det se bra ut med cobblestone på gulvet? Det er spørsmålet nå. Jeg tror det, siden vi har stone bricks. Det er stone bricks heter, ja. Stone bricks så nære gulvet at det... fader på en måte inn litt, om jeg kan si det på den måten.
ble det der hullet der borte reparert? Så sprengte. Ser ikke sånn ut, faktisk. All right. Så er Creeper Heal skrudd av nå, da, eller? Det som har skjedd. Ja, det er virkelig ikke bra. Vi får si frem det... Oi, nå legger det. Vi får si frem det rett etter dette her, altså. For vi har ikke tid til å drive og reparere alt sånt der hele tiden. Åh, flamme en ny spade, da. Dung-dung. Dung-dung. Jeg hadde ikke spade fra... Nei, sticks fra før, jeg. For jeg lagde jo... Nei, kanskje ikke. Nei, drit nå det. Vi graver ut resten her, og så fyller vi ut med cobblestone. Og så skal jeg begynne med en sånn smått, smått, smått med design. Vi får se hvordan det blir. Noen donerer 100 kroner meg? Nei, det er ganske mye penger egentlig. Nå som det her en... Serveren er i ganske sånn start-up-fase, vil jeg si. Vi har nettopp startet etter reset, så da... Er det ikke så veldig mange som har så mye penger. Kan jeg si. Men nå fyller vi ut her. I hvert fall med det koblet jeg har på meg. Det er vel faktisk all koblet jeg har også. Så ja, jeg får gå og mine litt etter dette her også. Så der. Da tror jeg vi går og miner i neste episode. Rett og slett. Jeg kan ikke drive dette her alt for lenge. Jeg må ha ressurser. Det må jeg. Men takk for at du har følt med. Takk for at du har følt med på denne episoden. Trykk like og trykk abonner om du ikke allerede har gjort det, da. Så ses vi vel neste gang. Ha det bra!